Nå har vi sett litt på det å løse grafisk et lineært ligningssystem. Men det vi skal gjøre nå, det er at vi skal løse det ligningssystemet her ved hjelp av innsettingsmetoden. Og det er ikke det å løse det ved grafisk avlesning, men å løse det ved regning. Så da trenger vi ikke noe graf og sånne ting. Og det kalles innsettingsmetoden, fordi det vi skal gjøre, det er å finne et uttrykk for en variabel ved hjelp av en ligning, og så sette det inn i den andre ligningen. Og hvis det hørtes forvirrende ut, så skal jeg ta det veldig steg for steg her nå. Det jeg kan nevne, det er at, jeg har kanskje ikke nevnt det enda, men når vi snakker om lineære ligningssett, så snakker vi rett og slett om ligninger som ser ut som en rett linje på en graf, og det er jo det vi har hatt å gjøre med hittil. Når vi har tegnet ligninger inn på en graf, det er at vi får rette linjer, og det kalles lineært. Vi skal jo etter hvert begynne med ting som ikke blir lineært, men det tar vi som sagt senere. Så uansett, her skal vi begynne med innsettingsmetoden. Og det vi gjør er at vi velger oss en variabel i en ligning, enten den, den, den eller den, og så isolerer vi den i den ligningen. Så det vi kan gjøre her, det er for eksempel å ta ligning 2, og så finner vi den y-en her, og så tenker vi, ok, vi isolerer den på den ene siden av likhetstegnet. Så det vi gjør da, det er at vi kan legge på y på begge sider. Så vi plusser på y på begge sider. Da står vi igjen med 3x er lik 3 pluss y. Og så kan vi ta og trekke fra 3 på begge sider. Da får vi 3x minus 3 er lik y. Og da har vi isolert y i den ligningen. Så da tar vi og setter en liten ring rundt det. Og så skriver vi den andre ligningen, den som vi ikke brukte nå, som er ligning 1. Og så skriver vi den ligningen, x minus 2y. Men, nå har vi funnet et uttrykk for y. Det er 3x minus 3, så vi bytter ut y med 3x minus 3. Og så fortsetter vi å skrive er lik minus 4. Så da har vi bare skrevet ligning 1 på en litt annen måte, ved hjelp av et annet uttrykk for y. Og da kan vi bruke det her, for nå ser vi at vi har kun en ligning, og vi har kun en variabel. Og da skal vi kunne løse den variabelen og finne ut hvilken verdi den har. Da blar vi litt ned, og så kan vi begynne med å gange ut det her med parentesen. Da får vi x minus 2 ganger 3x, 6x. Og minus 2 ganger minus 3, det er pluss 6. Og det skal bli lik minus 4. Og herfra kan vi ta og flytte over det som ikke har med x å gjøre på den andre siden av likhetstegnet. Så vi trekker fra x på begge sider. Da står vi med x minus 6x er lik minus 4 minus 6. Da kan vi trekke sammen. Da har vi x minus 6x, det er minus 5x. Og minus 4 minus 6, det er minus 10. Og herfra kan vi ta og gang med minus 1, siden begge siden er negativ. Da får vi 5x er lik 10. Og så kan vi dele på 5 på begge sider, eller hvis du har lyst til å kalle det å gang med en femdel, det er akkurat det samme. Så får vi x er lik 2. Og x er lik 2, den tar vi med oss videre. Så det skriver vi her, x er lik 2. Og når vi har funnet det, så kan vi sette inn x er lik 2 i en ligning, og se hvilken verdi y har. For da har vi jo kun en ligning og en variabel. Så hvis vi tar ligning 2, og den sier 3x, men i stedet for x, vi har funnet ut at x er lik 2, så vi ganger det med 2 i stedet, så har vi minus y er lik 3. Og igjen, en ligning og en variabel, så her skal vi kunne finne verdien til den variabelen. Så 3 ganger 2, det er 6, minus y er lik 3. Da kan vi trekke fra 6 på begge sider. Da har vi minus y er lik 3 minus 6. 3 minus 6, det er minus 3. Og hvis vi da bare ganger med minus 1 på begge sider, så får vi y er lik 3. Så der har vi svaret vårt på det her ligningssettet. X er lik 2, y er lik 3.
Så kan du jo eventuelt sette prøve på svaret vårt. Da kan vi skrive begge ligningene, men vi bytter ut x med 2 og y med 3. Så ligning 1 får du sette prøve. Da får vi x som er 2 minus 2 ganger y, og y er jo lik 3. Så skriver jeg y likevel. Y er lik 3, og det skal bli lik minus 4. Da har vi 2 minus 2 ganger 3 som er 6, skal være lik minus 4. 2 minus 6, det er minus 4. Så her fant vi ut at det stemte for første ligning. Så finner vi ut om det stemmer for den andre ligningen. Og den var jo 3x minus y er lik 3. Så 3x, x er 2, minus, var det minus y? Ja. Minus y som er lik 3, og det skulle være lik 3. Ok, 3 ganger 2, det er 6, minus 3 er lik 3. Vi begynner å se at det er riktig. 6 minus 3, det er 3. Så vi får 3 er lik 3, og det vet vi er sant. Så da har vi satt prøve på svaret vårt, og kan dermed bekrefte at det vi fant ut ved hjelp av innsettingsmetoden, det var sant.